Grunnregelen er at hvis du skal legge nytt gulv på betong, så skal det benyttes fuktsperre. For å legge fuktsperre, så trenger du fuktsperre. Du trenger noe å måle med. Du trenger noe å kappe med. Du trenger fuktsperreteip. Og så kan det være veldig greit å ha en rett holdt. Husk at fuktsperre kun beskytter mot normal fuktighet fra grunn. Men hvis du har fuktproblemer i underlaget ditt, så må dette utbedres. En fin test for å undersøke om det er fuktighet i underlaget ditt, er å ta en firkant med plast og teipe den på gulvet ditt. Sjekke at det ikke kommer fuktighet inn i hjørnene, og så la det ligge til dagen etter. Er det tydelig fukt på plasten, så er det ikke klart for å legge nytt gulv. Under gulvet benytter du 0,2 mm PE-folie. Rull ut og kapp til riktig lengde med tapetkniven. Jobben blir mye lettere hvis du bruker en rettholdt eller en lekt når du skal kappe langs kantene. Fuktsperren skal trekkes litt opp etter veggen, og så skjules den bak gulvlistene til slutt. Husk å legge fuktsperren med 20 cm overlapp og teip med fuktsperreteip. Dekk hele gulvet med fuktsperre, og husk å tilpasse i hjørner. Til slutt sjekker du over alle kjøter og kanter, og at teipen sitter som den skal.